vært tungt for dere i dag. 5-2 i sekken. Hva synes du om kampen? Nei, vi taper mot et bedre lag. De spiller litt fotball, og vi får ikke det til i dag. Så springer de mye mer enn oss, og er bedre med ball. Så det er helt fortjent. Så vi har dårlig form for tiden, men ja, det er ikke så mye mer å si om det. Hva er det som er stemning i Jølstøen nå? Er det bra, eller er det vanskelige tiltak der oppe nå? Nei, vi tror nå vi har det kjekt. Vi spiller nå mest for moro, og så om vi taper noen kamper, så knekker ikke det moralen. Det var Gunnar, så takk skal du ha, så får du lykke til videre i sesongen. Jo, takk for det.